Riktig god dag alle sammen, jeg håper du har en fantastisk fin dag. Mitt navn er Fredrik Hjell Nordvind, og det er kjempehyggelig å se deg. Vi har akkurat nå, vi har prøvd å fikse og reparere biler i Car Mechanic Simulator. Vi har prøvd å flippe og oppleve et hus i Housekeeper. Men nå skal vi ta oss veg oss videre på Power Wash Simulator som vi har her. Og du lurer sikkert på hva i alle dager er det. Jo, det er et sinnssykt irriterende spill som er bare helt sinnssykt satisfying. Det er basically, det her er alt vi gjør. Vi tar og spiler ned dritt og møkk og piss og tull og kødd egentlig med en power wash. Rett og slett, altså vanskelig er det ikke. Men det er så satisfying og det er så avgjennskapende. Og da ser jeg, jeg på å bli gæren. Altså jeg kødder ikke. Men før vi tar hoppe inn og spille videre og spille her, så må du ta oss husk å legge en stor tommel opp på videoen her. Ta oss og gjør det med en eneste gang, så er det basically ferdig med. Det betyr utrolig masse vi gjør det. Og ikke minst altså legge en kommentar og abonnere på kanalen hvis alle ikke har gjort det også. Og så får du ta husk å følge meg på Instagram. Her er brukernavnet mitt, det er da Noravimme0. Du finner også link til det her i beskrivelsen, så gjør det enda enklere for deg hvis du ønsker det enklere. Og så får du ta og skanne Snapchat-koden min som jeg har her nå. There you go. Så ta og pause videoen og skann den. Så har jeg da vår vakre firmabil, Power Wash Services, og jeg har selvfølgelig tatt oss rengjort den her fra punkt til prikke. Absolutt alt på denne bilen her har jeg tatt oss rengjort. En ting som jeg virkelig lurer på, som jeg stiller meg et stort spørsmålstegn, er hvordan i svarte ser grunnen til å få et så skittet og møkket hus at det kjører ut som det har kommet seriøst kilehus med bæsj rett på huset. Og så ser jeg på andre husene der. Det er ikke en flekk å se. Det er ikke en flekk å se i det hele tatt. Det kjører sånn at her tar så vaske huset daglig, men sånn her tar det kanskje en gang i skuddåret. En ting som vil ha merket er at det vetter meg en vulkan bak her også, som holder på å utløse, som ser ut som et eller annet spennende kommer fram. Men ok, jeg sitter og fortsetter. Vi tar og kjører på. Dere er sikre på hvordan dette fungerer, og det er ganske så simpelt. Vi skal basically ta og bare rengjøre alt sammen. Vi har forskjellige nozzles. Nozzles vil si da, altså tuta på det her. Som da kan gi meg litt andre forskjellige valg på hvordan jeg ønsker å sprute vann. Og selvfølgelig så er det litt andre variert på hvor mye faktisk de tar da. For eksempel nå tok jeg meg den, liksom den som er minst kraftig. Den rengjør ikke så veldig mye. Skal vi kjøre da. Så hvis vi tar og velger den her som er da en av mine favoritter. Kanskje den her. Dette er en av de kraftigste. Den her er den kraftigste, tenker jeg. Den her går også rundt i sirkler, så den er ganske kraftig. Den er ganske nice. For i alle fall så rengjør dem her da. Men så kan jeg ta så velge en som går helt 0 grader også, som bare rengjør absolutt alle sammen. Hva som er her? Enkelt og greit. Men en som har lyst til å prøve da, det er den, skal vi se den her, den som er litt større. Jeg tror den er også egentlig ganske kraftig, det punktet å prikke også. Skal vi se. Her ja. Så når jeg får rengjort dere garasjer her nå, så er jeg sinnssykt fornøyd. Altså det er jo så irriterende, vet du, dere spiller her, for det er så avhengighetsskapende. Altså du skal liksom tro, når du sikkert ser på grunn her, tenke sånn, hvem i alle dager vil spille dere spiller her? Å jo da. Jeg så på spillet her og tenkte sånn, hvem i alle dager ønsker å spille det spillet her? Jeg tenker akkurat det samme som sikkert du tenker akkurat nå. Hvem gidder å spille det der møkkaspillet her? Og så prøvde jeg det. Å fy flate hvor avgangskapene. Det er så sinnssykt avgangskapet det der spillet her. Ja, det er liksom ille. Det er liksom, det gjør vondt i kjæla. Og der, garage door cleaned, nydelig. Og så har vi selvfølgelig bricks. Vi har gutter som vi har her nå. Vi kan ta også rengjør. Den kan vi ta også bruke med litt mer kraft på egentlig. Så vi får rengjørt den skikkelig. Der har vi litt dritt og sånn, litt mygg og sånn på siden her. There we go. Nice. Den gutteren her er jo den som er på hele taket, tenker jeg, eller hele huset. Så det er en ting som jeg er sikker på, så er det at den her, det her spillet her, den kurerer OCD-en min til de grader. Altså det er helt sjukt egentlig hvor sinnssykt OCD jeg får av det spillet her. Altså jeg føler liksom som skjer en liten flekk liksom, så må jeg ta den med en gang. Altså det spillet her er egentlig mer eller mindre nesten farlig. Altså det er ikke kult liksom, det er ikke kult. Det er så farlig det spillet her at det er ikke morsomt engang. Det er ikke artig i hele tatt. Jeg får så OCD, jeg får liksom bare sånn følelsen at jeg må virkelig ta og se igjen alt det her. Skal vi se driver, det mangler litt randje på den driveren her nå. Det er litt randje sånne smågreier som er her og der. Her kan vi ta og bytte til den her for eksempel, og så går vi bare kjapt over. Sånn, altså det er noen sånne småflakker litt her og der egentlig, men den får bare la være. Jeg får ut bort absolutt alle sammen til utærlig, med mindre jeg går veldig, veldig grunnig. Skal vi se. Det er så lite på den driveren her nå at det er helt sykt, ass. Det er helt sykt hvor lite som jeg er på den driveren her nå. Det må være noe tull som jeg har. Kanskje her, eller kanskje her for eksempel. Der da, nydelig. Woho! Helt rent. Fantastisk. Fantastisk. Det er konge. Det er så konge det. Bricks, nydelig. Rengjort. Og så har vi bricks på siden her også. Rengjort. Der vet du, nå går det som en fei her. Nå fungerer det som en fei her. Ok, det er jo OCD min bare danse av glede. Her da. Gå med nå. Her ja. Klassiker det her da. Det er virkelig en klassiker det her.
Fantastisk. Skal vi se på andre siden. Hva som har skjedd egentlig? Altså, jeg forstår ikke. Jeg skjønner særlig sikkert på hva som har skjedd med dette huset her. Altså, jeg skjønner ikke. Det er egentlig så irriterer det meg egentlig mer at det er så skjedd som det. Så hvis jeg tenker strategisk her nå, så egentlig det smarteste her nå er egentlig å fjerne dette her. Jeg vet ikke på hva det her er, men... jeg skal ikke legge meg så veldig mye borti på hva akkurat det her hvite flekkene her er, men... det smarteste for min del er i hvert fall å fjerne da, først og fremst. Det er de hvite flekkene som ser ut som... ja, noe sånt. Det er tydeligvis overalt på rettaket. Jeg skjønner ikke hvordan jeg havner her, men det er ikke mitt problem. Jeg er her for å vaske, ikke sant? Jeg er ikke her for å funde med på hva i alle dager er det som er på taket til folk. Og her var jo plutselig veldig, veldig mye arve til grann her. Ja, ja, nei, men sånn er det ble, folkens. Det er ikke alt sammen, det er ikke alle hus som jeg liker igjen, nei. Det må være litt av de utfordringene her og der også, ikke sant? Så at det nesten binget 40 minutter av spillet her, så det er en ting som jeg vet at jeg virkelig ikke ønsker å bli, og det er rett og slett en høytrykkspiller som må fikse sånn hus som det her. Altså, fy flate hvor lang tid det har tatt. Altså, det er så idiotisk mye arbeid som tar så lang tid at det virkelig går an her. At det virkelig går an. Ja, fy flate. Altså, det her er sånn ting som jeg... Det er så OCD, men jeg må bare fortsette, for jeg må bare gjøre for det her huset her, for jeg kan nå også avslutte. Ja, det er sidetjenende. Jeg må bare gjøre det ferdig, for jeg kan nå også avslutte. Så vi har kommet oss på siden her nå, og nå begynner jeg å bli ferdig med oss og denne veggen her, og jeg skal vise dere på hva som jeg har gjort sin siste gang, for nå har jeg endelig klart å gjort ferdig dere her fantastiske taket på huset. Jeg må bare vise dere om satisfagene. Altså, det ser så sinnssykt mye bedre ut ettersom at jeg faktisk har gjort ferdig absolutt alt her. Så vi ser nå, det er bare dritten som er her nå, som ikke er så artig å hjelpe å gjøre ferdig, men den er ferdig nå på 3, 2, 1, og der har vi død. Der har vi en. Nice. Bricks også mangler det litt renne på. Mangler det litt på nederste delen her, og litt på toppen. Sånn som det her, og så klarer vi vel å gjøre ferdig den her i en feo, tenker jeg. Tar den med den her da. På nederste delen her, så kanskje hvis det er noen greier som jeg skal fortsette, skal vi se nå. Kanskje på toppen, skal jeg fortsette på den siden her. Nei, det er en ny da. Ok, så sier jeg at det er fortsatt den her som vil. Alright. Skal vi på huk da, og så gjør vi det sakte men sikkert. Nei da, nydelig. Følg med på det her, folkens. Følg med på det her nå. Kjøp huset her nå. Kjøp huset. Et satisfying. Et utrolig satisfying å se på hvor faktisk rent det huset her er. Altså, det startet om at det var seriøst neddrette. Altså, det var så mye dritt på huset her. Det var helt sjukt. Men nå, endelig, så er det for rent og pent. Men mangler fortsatt litt øynene. Og jeg har holdt på noe seriøst en god stund. Å, fy flate å se på det her. Ja, det er helt fint. Det er helt fint. Ja, det her var litt satisfying. Det her var seriøst litt for satisfying. Og så følg med nå. Jeg tar dere kline her nå, og så går jeg an på en gloss. Og følg med på hvor effektiv den her er. Dette må også være juks det der. Se der. Jeg bare går over, enkelt og greit egentlig, men nei. Hvordan er det her? Se på det her. Ikke det er sjukt? Altså, vi gjør det på 0, niks. Gjennom flere vinduer, eller? Nei, vi vet ikke det, du. Æsj. Altså, det gikk så bra, du. Det gikk så bra. Skal vi se, prøve en til alle far nå. Og så prøver vi på klinik, men ikke glass. Men vi prøver heller på wood, og den har vi her. Sånn. Og så prøver vi en, skal vi se, det her er wood date. Ja, men vi bruker den på den her i stedet for. Det går jo bare greit over med den her nå. Window frame, men. Nå går vi og sover egentlig nesten 2-3 ganger her nå. Det er litt under og over egentlig som blir en stor utfordring. Men fy flate graffitivt her. Fy flate graffitivt det. Det var mer effektiv egentlig når det var glass, men det fungerer det her da. Ja, til det grader i hvert fall. Fungerer litt i hvert fall. Sånn. Og så inn i bors. Og så her nå. Kom igjen da. Der da. Nice. Prøve her også. Tast ned på huk. Og så tar vi under der. Det må være nok. Og så tar vi her. Og så tar vi midten. Nydelig. Og det var vi egentlig bare mer eller mindre det. Ta her da. Døra er også av tre også. Så det må jo gå egentlig saklig fort da. Kjøre på. Kjøre på nå. Der ja. Herregud, så nice. Ah, det er satsfang. Det er satsfang. Her da. Pent. Veldig pent. Vet du, jeg bruker på denne på hele dritten, jeg. Jeg bruker denne på absolutt alt. Kjører på. Ta opp og ta ned. Overalt på hvor det er trend, så bare kjører jeg på med denne klineren. Så da begynner vi å nærme oss en avslutning på dette eventyret her. Nå har jeg nesten suttet godt over en time og rengjort hele dette huset her. Veldig nøye for hånd, og fy flate, det har tatt tid, virkelig. Altså, seriøst, det har tatt sinnssykt lang tid. Men vi er jo selvfølgelig ikke helt tunnet ferdig etter det her. Vi må ta oss og gå igjen med en liten sjekkliste for å se på hva er det vi ikke har gjort bra nok.
Skal vi se, nå går over listen her nå, så vi er sikre på at i hvert fall all dritten der er klar. Ta det siste som er igjennom her nå, og så er jeg litt usikker egentlig på hva er det siste. Jeg tror kanskje det her, der vet du, nydelig her har vi en, og så Bricks, her har vi Tanya, der har vi den. Den er klar. Og så hva var det nå, jeg så det var en som mangler her, Porch Fence, ok, det mangler litt annet på den her, ikke sant? Prøv å legge annet på huk, og så ser jeg på plasser som jeg mangler egentlig å ta litt annet fra. For det kan jo godt være, skal vi se her på siden for eksempel. Men det er ikke på noen som kommer på siden da. Det er det som blir problemet med, det er ikke noen som kommer på siden her. Sånn kanskje. Der da, nydelig. Og da har vi Door, Gutter, som Gutter er det her. En her er ferdig, den her er ferdig. Og Posts. Hva vil Posts si da? Posts vil jeg si, sånn tenker jeg, skal vi se, ikke sånne her da. Posts da, her er litt renn igjen, kjører jeg. Ok, faktisk litt renn igjen. Nå da. Der da, født, da har vi en. Da tenker jeg, da tror jeg faktisk at det som mangler, det tror jeg faktisk er helt på toppen. Jeg tror liksom det er i takrenn nå, så det som mangler, det er også det siste da, før jeg får fem stjerner da. Skal vi se, er det noen tullball som er oppe her, eller? Ja da, vi har litt rann her, vet du. Det må være det siste. Det må være det siste, og det var det, det var det. Nydelig! Hey! Så da er vi ferdig. Da kan vi ta oss en liten summary egentlig på hvordan vi har gjort alt sammen. Rengjort alt egentlig. Der da, taket, gått systematisk over dit. Får vi dessverre ikke se på andre siden da, egentlig, men ja, ja. Sånn ble det noe til. Veldig spennende, veldig morsomt å se i alle fall hvor det blir, ass. Fett, 550 kroner for det der. Ah, fy flate. Ah, seriøst, det er sjukt. Ja, det er sjukt. Sånn i alle fall var det. Så da vil jeg si tusen takk for å se videoen her. Hvis du likte den, så da gjerne legge en stor tommel opp til gjerne legge en kommentar under i kommentarfeltet her. Så gjerne også abonner på kanalen min. Så takk skal vi være snart igjen med en helt ny video. Ok, ha det.